lokale bøller fra, som holder til i nærheten av sjøen og en del rundt forbi i innlandet her. Så det her, det du får her, veldig bra tørka kjøtt, som gjør at du får en syndig kjøttbrun og god spekesmak i forhold til mange andre produsenter som tørker ting alt for lite, og da får du ikke den helt som du da skal ha helt inn i kjøttet. Så det skikkelig bra valg. Jens, Kristian Eide, og vi nå på Slakterens kjøkken, som avdeling i Jens Eide AS. Her skal vi lage et par retter i dag. Det blir pinnekjøtt. Det snart jul, så vi må ha pinnekjøtt. Det blir klassisk med kålrot, potet og pinnesky. Kålrot. Vi så heldige at vi har en lokal bonde rett bort i gata. Der henter vi rodekål, vi henter kålrot, så det så kort veis vi kan få bitt. Så det vi skal starte med er tilbehøret til pinnekjøttet. Rotgrønnsløkene kokes i vann med bare litt grann salt. Så salter vi heller godt opp siden. På Sørlandet så bruker vi ikke poteter i kålrotstappa. Vi vil bare ha det beste av det beste, som kålrot. Og så har vi litt gulrøtter for syrens skyld. Sånn. Det står å koke til det mørkt. Rotgrønnsakene kokt. Så skal vi lage en puré av det. Noen bruker en snapper. Vi bruker en Thermomix, som gjør at de blir litt finere. Så har vi på kokt fløte. Smelta smør. Og så en dash salt. Nå kjører vi til puré. Da det nærmer seg mat, så vi har de kokte potetene. Da har vi litt smør på. Persille er godt. Masse persille. Pinnekjøttet har vi dampet i 3,5 timer. Så det har ligget i vann i 12 timer. Det er
etter kunstens regler. Ja, en slakter beregner alltid mye, mye kjøtt, så det må bare spises godt. Så det slutt kålrot. Puré. Så. Vær så god.